Ne? Han blir tatt holdt veldig trøye på den ene her, hvor han blir blåst av selv. Kan gå på plakse. Sorry. Thank you. Sjansen kommer. Da er man i støtte, Oskar. Da er man i støtte, Oskar. Da er vi i støtte. Ja, det ser ut som det.
går rett inn. Ja da! Herlig bæren! Hyggelig ball, Jasper! En til nå! Jeg så det ikke. Hvem var det? Oskar, hvem var det? Oskar, hvem var det? Jasper, det er UJ. Ja, jeg fikk det. Kom igjen, Theo! Bra! Bra, Theo! Der, man! Rop Herman, si at du vil ha den. Thank you.
er mye holding, altså. Ja. Man må jo se det, da. Er ballen oppe? Mangler litt tempo. Jeg er ballen, Max! Vi er bedre nå. Ja. Skal vi spille ut I dag, eller? Hei, Bærum! Kom igjen, da! Hei, Bærum! Ulrik! Ja, men vänta, vänta. Ja, bra. Kom igen, vänta, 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 vänta. Du har med ryggen då. Kan vinka du Linn man? Jag har blivit blåst på dig hela den turneringen här. Kom igen, kom igen. Kom Åh, se de holder da. Det litt for mange for å rible her. Ja, men de holder godt igjen. Ja, ja. Ja, men da, så må du bare... Rop og gå her, Manko. Nei, treneren til Aalborg begynner å... Ja. Tror ikke han liker helt det her. Den må vi først på, da. Bra, Isak. Sen här. Ja, bra. Løp nå! Jeg mer med nå. Vi tryller ikke så mye ballen. Herman, Herman, Herman. Kom igjen, Bærum! Kom igjen, dere så nære! Kom igjen! Fortsett å krige, Isak. Ta han bare, bare ta. Sinne, Elliot, sinne. Kom igjen, kom igjen. På riktig side, gutta, på riktig side. Gå, gå.
Opp og press han. Kom igjen, mann! Nei! Kom igjen, Heiland! Kom igjen, Heiland! Ja. Skikkelig spark, Herman! Kom igjen, Heiland! Kom igjen, Kom igjen, Isak! Kom igjen da. Hva det for da? Kom igjen Herman. Ha jobben du Aks! Ser ikke den der ut som det bør blåses på? Jo, ja. Selvfølgelig. Jo. Spill nå. Bra, Leander. Det er frispark der, da. Bra,
Hvem er man? Nei, men du kan ikke bare lempe ballen ut I et rom, og så står du oppe på ballen. Kom igjen, Elton. Løft laget da, gutta! Nei. Trekk ut da! August, er det kun 11? Lukas, vi er jo 6. Jeg lider på 6. Nå skal vi... Kom! Kom igjen, Bærum! Sett ut den! 3 minutter, gutta! Kom igjen! 3 minutter, gjør det bra! Kom igjen, gutta! Orke nå! Kom igjen, opp i ryggen. Gå nå, gå Isak. Isak, ta sjansen. Ta med ball! Ta trykk! Flere må jage. Bra, Bærum!
Ha det!